Ja, i en del oppgaver så er det spørsmål om å vurdere om en kjemisk reaksjon er en redoxreaksjon eller ikke. Og det en må gjøre da, det er å beregne oksidasjonstall og se om oksidasjonstallet forandrer seg gjennom reaksjonen. Her har vi blyklorid. Det er et forholdsvis tungtløselig salt, men det ser ut som det her blir løst litt av det i vann i denne reaksjonen her. Klor er et halogen og har ofte ladningstall minus 1, i hvert fall hvis det ikke er noe annet spesielt. Men det har det jo også på høyre sida, altså det er kloridioner både på høyre og venstre sida i reaksjonen her. Bly på venstre sida må ha ladningstall pluss 2, siden det er sammen med to kloridioner. Men det har det på høyre sida også, så dette her er ingen redoxreaksjon. Bare en vanlig oppløsningsreaksjon. Jeg kunne kanskje sagt at det skulle vært med en dobbelt pil, for det er en kjemisk likevekt da, mellom det faste blykloridet og det oppløste blykloridet. Men her tok jeg bare med selve oppløsningsreaksjonen. Organisk forbrenning. Forbrenningsreaksjoner er jo, det vet vi, at det er redoxreaksjoner, men vi skal prøve å se litt på hvorfor. Her er det etanol som reagerer med oksygen i en forbrenning. Forbrenning kan være med oksygen, eller er stort sett da med oksygen, men det kan også være andre stoffer som er med og holder forbrenningsreaksjonen i gang. I all organisk forbrenning så blir det produsert vann og karbondioksid, i hvert fall hvis forbrenningen er fullstendig. Hvis den er ufullstendig, så kan det bli produsert karbonmonoksid og karbon og forskjellige andre stoffer, men i fullstendig organisk forbrenning så er det vann og karbondioksid som er produktene. Se litt på oksidasjonstallene i etanol først. Det første karbonet er bundet til 3 hydrogen, og må dermed ha oksidasjonstall minus 3. Det neste karbonet er bundet til bare 2 hydrogen, og det er bundet til 3 hydrogen, men også 1 oksygen. Hydrogenene har ladningstall pluss 1, oksygen har minus 2, og da er det igjen minus 1 til det karbonatomet. I karbondioksid så har vi sett på før at ladningstallet eller oksidasjonstallet til karbon er pluss 4. Dermed så er det da etanol som blir oksidert i reaksjonen, og vi kaller etanolen da for et reduksjonsmiddel. Oksygen blir redusert, og vi kaller det et oksidasjonsmiddel. Og greia her er altså da, i en redoxreaksjon, et reduksjonsmiddel reagerer med et oksidasjonsmiddel. Reduksjonsmiddelet blir oksidert, oksidasjonsmiddelet blir redusert. Det er bare å øve seg på å prate om det her, og når dere gjør oppgaver, så si dette gjerne høyt for å øve dere også litt muntlig. Reaksjonen for utlading av blybatteri, eller den reaksjonen som foregår når et blybatteri gir fra seg strøm, ser sånn ut. Det er da to plater. To forskjellige typer plater som er koblet til hver sin batteripol. Den ene plata er laget av blyoksid, den andre er laget av rent bly. De står i en løsning som inneholder ganske konsentrert svovelsyre, og det er den svovelsyra som hjelper til å få reaksjonen til å gå. Det dannes fast blysulfat, og det dannes litt vann i reaksjonen. Vi skal se på oksidasjonstallet. I blyoksid så må blyet ha oksidasjonstall pluss 4, fordi at hvert av oksygenatomene har minus 2. I bly så er oksidasjonstallet 0, altså i et rent metall, eller rent grunnstoff. I blysulfat så vet vi at sulfat det har ladningstall minus 2, det husker vi fra bufferkjemien, og da må bly der ha ladningstall pluss 2. Det som man jo kan se litt her, da, det er at siden dette er en reaksjon som gir fra seg energi, så kan vi anta at toverdige blyioner de er litt mer stabile enn fireverdige blyioner og rent bly. Vi vet at denne reaksjonen her også kan gå begge veier. Vi kan lade opp batteriet, altså tilføre elektrisk strøm for å lade opp blybatteriet. Da går reaksjonen andre veien. Her har vi altså da et stoff som blir redusert, nemlig blyoksid, et stoff som blir oksidert, det er rent bly, men de blir til det samme. Sånn at oksidasjonsmiddelet og reduksjonsmiddelet de blir til det samme produktet. Da kan vi si at blysulfat det er da
en, både en oksidert og en redusert form. Det en oksidert form av reduksjonsmiddelet, og så det en redusert form av, hva sa jeg for noe da? Det en oksidert form av reduksjonsmiddelet, og det en redusert form av oksidasjonsmiddelet. Ja, det tyder litt på det, så ser dere det ganske enkelt, men det fryktelig fort gjort å si feil her, så en kan gjerne tenke seg litt om før en sier det, og husk på at det da oksidasjonstall som dommeren for å få dette her til å bli riktig. Lykke til med flere oppgaver!